Hjertelig velkommen til Jakt-TV her på jaktan.com. I dag har jeg forvillet meg ned i Danmark, og jeg er på tur her med blant annet Ragnvald. God morgen. God morgen, god morgen. Den livsfarlige knallharde jegeren fra sør. Palmekysten. Vi er jo inne i det hengen, det går vi til å si hver gang. Vi skal opp og så observere litt, og se om vi kan se noen dyr, og Ragnvald vurderer å få litt mat i frysen. Så vi får se, hvordan er humøret? Den som er allerede spekka full fra før. Men hvordan er humøret? Humøret er helt på topp, det. Nå må vi bare ha litt naboer, venner og bekjente. Så får vi ta det ville senere i helgen. Ja, skal vi opp i et tårn her og se hva som skjer. Dette blir jo litt spennende. Du går nok til høyre. Første der. Første dårgjort, det var jo en trivelig opplevelse. Stilte seg opp, det er jo lenge å vente før de kan komme seg fri da. Men når de gikk fri, så er det bare å sitte stille og plukke skuddet. Ja, da er det dagens fangst, Ragnvald. Hvordan er humøret nå? Det var bra, det var bra før da. Hvordan er det nå? Jo, nå er det bare greit. Nå er det helt på topp. Så nå er det bare for å ta ut av de her. Ja, da er det godt å hvile litt når man har vært på jakt i Danmark. Det ble da for min første hegnjakt opplevelse. Om jeg kan anbefale den videre, er vel bare så vidt. Det var greit å ha prøvd det, men det var helt greit. Men kan vel snøyt anbefales. Men det var greit. Men nå må man sånn hvile litt, og når man først er i Danmark, så var det jo rart om ikke man skulle mer på jakt. Så hvis du følger nøye med, så kommer det flere episoder. Så takk for dagens sending. Følg nøye med, så kommer det flere. Takk for i dag.